Hei alle sammen, jeg er Marie, og her er mitt treningsrom om dagen. Ingen musikk. Vi har ikke anledning til streaming av musikk, avspilling online, så dessverre ingen danseøkt her og nå. Hvis den situasjonen som vi er i nå kommer til å fortsette, så kommer vi nok til å sette opp noen muligheter for å delta i livestreaming i en lukket gruppe som det er mulig å melde seg inn i. Så det kommer vi tilbake til ganske snart, tenker jeg. Men jeg har lagd en spilleliste med de sangene som vi har brukt på våre timer tidligere det semesteret her. Den finner du der. Og så finnes det en god del Zumba-video på YouTube, så derfor har jeg hentet fra noen av mine favoritt YouTube-kanaler, som du kan gå inn og søke opp, sette på storskjerm og danse i stua. Så her har du mine favoritter.